We're in a frozen lake in Norway, ice fishing. It's Grutle from the Slaved, Nocturna Koto from the Mighty Dark Throne, and Gunnar Sauermann from Metal Hammer Germany. This is the fish called Whitefish or Poem. I caught two, Grutle caught one. We're doing a TV show for Norwegian Broadcasting, and in the big hole Nocturno is looking into, we had an underwater camera and get like 2 hours of massive action with up to double figure fish in the hole at once and in the camera at once. What do you say, Grutle? Cool shit? Oh yeah, completely amazing, and as expected with the pre-baiting, efficient pre-baiting. What do you use for pre-bait? I have no idea what it's called, actually. Bloodworms. Bloodworms, it is. That's what it's called. Yeah. Usually takes about 30 minutes with efficient bloodworm pre-baiting before they arrive. It's a lot of wind, though. This is too much wind, really. It started out okay, but... It was okay until these buggers came along. Until the German arrived. Yeah, actually. Yeah. Pretty shallow here, it's like 1.5 meter, maybe. And the water is crystal clear, so we can see the fish against the quite light bottom. Bottom of silt, and you have some grass, and well, it's a lot of food for them down there, so we just provide them some more. It's very exciting because you can actually see for yourself what the fish is doing at every state of feeding habit. You never understand why. But you never understand why. And it's so you learn a lot. Here comes Grutle with a swim feeder. Okay, it's fish there. Nocturno can spot them. And then I guess also Gunnar can. I see a Nocturno got his first. It's a member of the salmon family. Can spot it by this fin. It's a delicious food. Happy? I'm really happy. Kiss it. It's my nice fish. We have to wait. The first one? It's a pretty big one to be the first one, actually. Yep. I'm really satisfied with it. 850 grams. Right. 850 grams. The Norwegian record is actually taken here, it's 4,150 grams. Swimming in the snow. Thank you.
Cymbal på 12-13 år. Det har gått opp. We'll be right back.
den kjappe låta sist. Det min eneste lureplan. Skal du gå inn, da? Skal du gå inn? Den var det vel 20. Hei. Der det sånn stor staffelige for disse bildene. Altså, katolikkene, det egentlig skuespill. Vi har jo skuespill hver søndag, vet du, ja. I alle teaterne Hele Norge. Ja. Sånn? Det skuespill, det også. Ja. Ja, da. Ja, nå klokka snart halv. Ja, den kvart på 12, 10 på 12. Ja, det sant, ja. Ja, på klokka, da. Skal du gå inn, da? Skal du gå inn? Gå inn i bilen. Gå inn! Gå inn, sa jeg! Her, inn med deg! Skal du holde opp? Denne det også brukt siena på. Begge deler, både siena og umbra. Og der det både siena og umbra. Akkurat. Ja. Ellers de andre som mørkere, det er umbra.
Skal det være på alle nå? Nino? Du tror det. Der er en. Nå skal vi på alle. Strategi på høyt plan. Er det? Hvor skal flytte her? Ja. Det er ikke den. Det er kalva. Det får duge. Får ikke hoppe og kose meg. Mm. Så nyttårsaften. Det er en sjette klokka seks må hit da. Det er ikke sant. Heavy rain. What's up, dude? First time I've seen him sitting down in a week. Thank you.
It's just for the... Skidding. Just to dry off a bit? Yeah. あれ、物販のパッキンが結構あるの。それ、まあどんぐらい残るかにもよるけど。 Det var aldri viktig for oss å gjøre noe som folk likte, egentlig. Det har aldri vært. Kamera liksom.
saying. In the left. Vandreda skalv. Du er en vandreda skalv, ja. Men du skal være min skalv fra nå av. Det var om Halvfred er det her, og Halvfred han svarte. Hva gir du meg i navnefestet for konge, når jeg skal hete vandreda skalv? Kongen ga ham et sverd, men det fulgte ingen skjede med. Kongen sa, nå kan du lage en strofe om sverdet, og la ordet sverd komme i hver linje. Og Halvfred, han kvad. Et sverdende sverd var det som sverdrik meg gjorde. For sverdsvinger blir det nå sverdet å leve. Sverdet ble ikke verre om ustyr fulgte sverdet. En vakker farget skjede. Jeg er verd tre ganger sverdet. Da gav kongen ham skjedet til og sa, ordet sverd står ikke i hver linje, Halvfred svarte. Det er din lille, det er to i. Slik er det, sa kongen. Har du passet mitt her, eller? Nei. Jo! Jeg har passet... Nei, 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 det gjør smålet. Det Maniac og... Ja. Thank you.
hate yourself. Be drunken without seas. Remember strips of the frozen wind. The slave of hunger. Now enjoy being free. Sony Grace. In a torn soul. Soil. Expanding void. Fierce flesh left to boil on the bones of my deliverance. Sting scrabbled, crawled with the flame, echoing through my mortal shame. All the pleasures I might have. Sealed sparks in a dark gem. Unleash this rage. Reborn as scorching flames. Eyes inflame the night. Don't you hate yourself? Kan ikke la teknologien ta overhånd over deg. Altså, man må hele tiden ha kontroll. Jeg ligger da i den. Jeg ligger under for presset. Føler meg liten. Jeg tenker på hvordan det skal bli når ikke noe skal være på papir. På noe sånt. Snart så CD går ut av produksjon, så får ikke jeg hørt min egen skive engang. For jeg har ikke teknologien til det. Window taxes. Ja. Dung insurance. Ja. Var det straightening, da? Straightening? Det var kanskje dire straightening? Så er det noe med å pakke, man må ikke glemme GT-teksten. It's the old colors of the rainbow. Nei! Så tar du oss Kenneth Sorknes. Jeg bruker han da. Nei. Ingen som bruker den. Bare så støver den. Åh.
Det var gåser. Jeg har spist som faen på, på bussen. Jeg spiste først en dobbelt sandwich, og så spiste jeg chips og eplekake, og så spiste jeg en sandwich til. Det var i gamle dager på trusebussen, så hadde de sånne der trusersnitt, og litt kaffe og sånt. Det er helt gom, og når vi satt oss på bussen på Elverum igjen etter pausa, så stakk ikke bussjåføren inn og sjekket om det var noen nye reiser. Nei. Bare for alle de faen. For et kaldt samfunn da, men. Yes! Jeg holder meg litt unna røyken her. Jo, fuck! Sånn. Housing problems. Det blir bra og dystert. Jeg tok bilder her forrige gang også. Du blir så glad når du kommer hit. Bor du her? Ja. Kjenner du? Ja, jeg kjenner. Hva? That's how it goes. Men vi kan gjøre en kopi til deg som du kan henge opp på veggen din. Ja, det må dere gjøre. Vil du høre du har spist kaffe? Ja, det er det. Dårlig pose. Skal alle pose? Alle må pose med... Ja, jeg må holde fra en blekka. Må alle huske hvordan det er. Tenk på en crazy look.